Jeg har fått med strømskottets Jørgen Horn til et intervju om Diadoras nye sko DDNA. Og Jørgen, først og fremst velkommen. Takk skal du ha. Hva er førsteinntrykket ditt av Diadora DDNAs nye speedsko? Nei, jeg egentlig kjempefornøyd. Den veldig lett, god å ha på foten, og så har jeg brukt Adidas F50 tidligere, så den veldig tilsvarende den. Så jeg sklir veldig godt ned i den skoen her. Hva sier lagkameratene dine i gods om sko? Nei, det litt grann todelt, men noen kan bruke alt av sko, andre har sine favoritter og holder seg til det, så jeg tror vel halvparten av de som har spilt hittil har brukt Diadora-sko, det vel i hvert fall mye bedre enn tidligere, så positivt til den nye modellen. Diadora har jo vært utstyrsleverandør for gods nå i et par år i hvert fall. Hva synes du om Diadora som utstyrsleverandør? Nei, jeg var litt skeptisk før jeg kom til godset, men når de kom med den nye skoen her, og klæra i sin helhet er jo bra, så jeg har ikke veldig mye å klage på. Eneste er vel gressko, som en liten utfordring. Fotballsko er jo viktig, det er jo det viktigste for en fotballspiller. Hva vil du si er det viktigste når du velger en fotballsko? Nei, det er tyngden på skoen. Hvordan den er i kinnet, om den er myk og fin, eller om den er litt for hard, det kommer an på hva du liker også. Men de to tingene der er jeg veldig opptatt av. Også tilslaget du får i ball med å bruke sko. Løpsduell med Jørgen Moe. Løpsduell med Jørgen Moe. Ok, vi lar deg på telle. We'll be right back.